Hei, hei. Her er Vivian igjen. Jeg skal vise deg noen ting i dag som heter mockup. Det er en sånn her bra å ha sak som man kan få ganske bra bruk for faktisk, uansett om man har tenkt seg å selge noen ting eller ikke. Så jeg skal ta og åpne her en fil på for eksempel oi, nå var det mer til. Det kan være en t-skjorte. Det kan være en sånn her glasssten. Det kan være en ramme fra IKEA. Du vet en sånn her som det er så mange som har gjort sånne rammer, eller hva du kalte det. Det kan være sånne her poser. Det kan være stoffvesker, eller bodies, eller luer, eller nesten hva som helst. Det kan være en postkasse. Eller en sånn her kaffe Contigo. Eller glass. Eller til og med en kommode. Altså, hva som helst som du har tenkt å sette dekor på. Og ja, kan du ta for eksempel et sånt glassblokk, som vi kaller det, hva heter det, glasssten, som vi kaller det. Dette her, du behøver ikke å forstørre den opp til full størrelse. Men om du gjør det, så er det jo mindre risk at du skjærer den ut i feil størrelse. Det er dekoren etterpå. Men det man gjør er at man tar frem et bilde, et foto av et eller annet som man har tenkt å sette dekor på. Skal du gjøre en sånn her fødselsramme med en sånn her tjukk ramme, ribba tror jeg det heter, fra IKEA, så kan du for eksempel gå til IKEAs hjemmeside og låne deres bilder litt. Bare for å se hvordan det kommer til å se ut med dekor på. Så om jeg nå vil legge en tekst på den her, så kan jeg jo skrive da, for eksempel ja, skal vi ta? God jul, det er ikke så lenge til jul. Ikke noe akkurat nå i hvert fall. Sånn. Så med litt lime bak der, det var jo veldig julete da. Ikke helt akkurat, men sånn, så kan du ta og lage den litt skjev, så den passer litt bedre inn til akkurat den. Og så kan du da fylle den med farge, eller ikke farge. Jeg vet ikke om du skal sette svart vinyl på den for eksempel, så legger du på svart farge på. Eller om du har tenkt deg å legge en etsning på den her. Så jeg tar bort linjefargene, for det er ikke noe fin å ha. Det synes litt dårlig kanskje, akkurat med den. Vi kan prøve med en litt mørkere. Eller blir det mer blå kanskje? Da kan man jo holde på å eksperimentere litt sånn da, og så se liksom hva er det som kommer til å bli sånn omtrent. Man kan jo zoome litt mer inn også, selvfølgelig. Den var jo den litt vanskelig å vise som etsning da, er den jo, men ja, du får i hvert fall litt peil på hvordan det kommer til å se ut, og så kan du da bytte typsnitt til litt forskjellig, og se hva som passer til. Bare klikk litt utenfor, så du slipper den her rammen rundt. Ser du? Nå ser det jo nesten ut som om du skulle ha malt det på. Du kan jo selvfølgelig også legge på forskjellige figurer, forskjellige design du har. Men nå skal vi se, vi har jo en som heter jul her nede. Oi, ikke der. Vi ser, jul, der. Jeg ser om vi kanskje har noe passende her som kan være litt julete. Den kanskje. Så kopierer vi den bare over hit.
Skal vi se. Kutte litt utenfor. Sånn. Og så er det bare å dra ned størrelsen litt på den. Og så kanskje skjeve den litt, så at den passer litt bedre inn der. Og så kan man jo da legge den i samme som den. Sånn. Det syns ikke så kjempegodt, men det er litt peil på hvordan det skulle bli om du enten sprayer med sånn her frostspray, eller om du etser på den for eksempel. Og så kan du selvfølgelig da bare bytte den til hvilken som helst farge. Du kan bytte den til rød, om du skal ha en rød hjul, eller svart, eller i hvitt, eller hva du nå vil ha. Så kan du bare sitte og eksperimentere deg fram, og få litt peiling på hvordan det kommer til å se ut som ferdig, så du vet før du begynner å skjære ut noen ting, så kan du få litt oppfatning om hvordan det kommer til å se ut som ferdig. Og så kan du da tenke deg plasseringer. Skal vi ha den der, eller skal vi ha den der? Skal vi legge den mer ved siden av her, eller litt sånn? For det er litt vanskelig å forestille seg allting ferdig i hodet. Så det er mye lettere når man kan lage en sånn her mock-up. Så uansett om det er en t-skjorte, eller om det er en glassten, eller hva det nå er, så er dette en bra måte å gjøre det på. Ok? Ha det godt!